vise at det ikke var et fly som krasjet Pentagon den 11. september, og han truet med å publisere innholdet på tapen. Så, på vegne av amerikansk FBI og nasjonal sikkerhetsmyndighet, må vi få tak I den videotapen. Leiligheten tom. Det ser ut til at han andre der stokker med pakken. Det ikke noe problem. Jeg vet hvor han nå. Han utenfor Gravensteinsgata 17. Jeg har med meg kassetten. Ikke si meg på telefon. Jeg tror vi blir avlyttet. Greit. Vi møtes der vi avtalte. Det ruks på at det du skal ha tak I en videotape. Når du får tak I den tapen, kan han gå fri. Drap vil gi oss uønsket oppmerksomhet. Gi meg videotapen. Ikke med det første. Pass på at så mange som mulig ser videoen.